Hei! Har du bestilt noe som vi i posten skal levere til deg? Hvordan vil du i så fall ha det? Du kan hente den i postkassa. Eller her. Eller i en pakkeboks. De er åpne hele døgnet. Du kan også få det levert direkte av meg. Eller en av mine kollegaer. Og hvis pakka er for stor for postkassa, kan vi sette den utenfor døra di. Skulle du være uheldig med bestillingen din, og har du returetikett eller kode, så kan du returnere pakka di her. Eller her. Så tar vi oss av resten. Jeg er alltid i nærheten, så du skal få en enklere hverdag. Ha en fin dag!